Politikere sier ofte at det er en ære å bli parodiert, men det kan da umulig stemme. Jeg tror det kommer helt an på parodien. Hvis den er forholdsvis ufarlig, så er det jo sikkert stas også fordi at du på en måte blir sett og lagt merke til. Hvis den er ondskapsfull, så tror jeg ikke det. Da tror jeg bare det der med ære en unnskyldning. Jeg fortsetter at vi tar en test, ja. Er du med på det? Det kan vi være. Ok. Du er nå Jens Stoltenberg, og jeg er Trond Giske. Er du klar? Det er greit. Hvordan er Jens Stoltenberg? Hvordan er Jens Stoltenberg? Ja, hvordan er Jens Stoltenberg? Jeg har blitt så lite parodert egentlig, det kanskje en uære da, men de er veldig gode på stemmen hans ofte. Ja, Stoltenberg er ofte. Akkurat som Thorvald. Hvis du bare mumler litt, ja. Ok. NATO. Ja. Hallo, Jens. Velkommen til 40-årsdagen min. Ja, det er takk for det. Takk for det. Får jeg en klem til jeg?